Nå skal vi grille asparges. Det altså ikke noe hokus pokus, I alle fall ikke når du har grill og asparges. Men vi begynner ikke med å grille aspargesen. Vi begynner med det som skal gjøre aspargesen super, nemlig blandingen som blant annet består av olje. Vi begynner med den. Hva kan vi snakke om her? Kanskje 4 omtrent spiseskjeer, noe sånt. Så skal vi rett og slett klemme I sitron, men vi skal også bruke sitronskall. Og da må vi rive først, det I hvert fall mer praktisk. Så vi river sitronskall av omtrent en halv sitron. Sånn, og så deler vi sitronen I to. Og så synes jeg det enklest å bruke handa som en sikt, så da gjør vi bare sånn her. Da slipper vi å få stein I. Sånn. Og nå skal vi ha I hakkede mandler. Hakker jeg dem bare veldig kjapt opp her. Sånn omtrent. Så har vi det I bollen. Allerede nå kan jeg se at dette her begynner å bli ganske fint. Så har vi parmesan. Det så godt med parmesan, vet du. Så vi bare river på. Rett I bollen. Nå tar vi aspargesen. Og da det sånn at de nederste bitene ofte litt tråde. Så vi bare... Da sitter man igjen med en veldig, veldig fin bunt asparges. Som klare til å møte sin skjebne. Der. Nå dette her en veldig, veldig, veldig varm grill. Så dette kommer ikke til å ta spesielt lang tid. Jeg liker de når de har litt grann farge. Sånn som, ja, sånn som den her. Det blir ganske perfekt. Der har vi den siste. Og nå det jo den ganske så enkle delen av jobben igjen. Da. Nemlig å legge på denne blandingen her. Og så har jeg kokt et egg. Deler vi det da I to. I to til. Det siste vi skal gjøre nå, det å ha litt mynte på. Veldig kjapt, sånn. Og så bare har vi på litt. Der, litt salt. Helt slutt. Bare litt av klippet. Det det vi pleier, ikke sant? Litt av klippet salt. Sånn. Det var lite. Og der har du faktisk en aspargesrett som du enten kan servere akkurat som den eller servere den til for eksempel fisk.